russbil er for oss på rasteplassen. Men verstingen er helt klart batteri. De trenger en gang luft for å ta fyr. Og utgjør en reell brandfare når vi kaster dem i restavfallet. Hiv batteriene på miljøstasjon eller lever der du kjøper dem. Hiv batteriene på miljøstasjon eller lever der du kjøper dem. I glass som et tolv-emballasje skal du kun kaste emballasje. Ikke melkeglass, steikepanne og heller ikke termos, og i hvert fall ikke herda glass. Kvister og annen hageavfall skal ikke i matavfall. Kjør det heller til din nærmeste miljøtorg, eller la det bare ligge og bli til gjødsel. Hiv batteriene på miljøstasjon eller lever. Oh my god, so we are a focus.